Er du lei til å begynne smas og sjas? Kom til bygda. Å nei, det er ikke sånn at alle går på utedass. Vi har da noen fine innetoaletter også. Det er ikke sånn at alle her på bygda er bona. Vi har også en lensmann. Åfjorden er et kjempebra sted for ungene å vokse opp. For her er ikke noe dop. Men når det gjelder alkohol, ja, det er så som så. Ut på bygda er vi midt i natur, og skogen er fullt av dyr, så her kan du gå på jakt. Ja! Jeg fikk han! Hva farsken? Men det er da ikke sånn det er. Å nei, ut på bygda har vi så godt som like store utdanningsmuligheter som på alle andre plasser. Ut på kysten er solnedgangen kjempefin. Og ut på Linnesøya er høttene steikfin. Åfjord kommune er en kommune som ligger midt på Fosenhalvøya, ca. halvannen time med bil fra Trondheim. Her har vi både høyfjell, frodige daler, gode lakselver og en nydelig kyst. Altså det som Freya betegner som et lite stykke Norge. Vi er rundt 3500 innbyggere som er fordelt på 995 kvadratkilometer. Kommunesenteret i Åfjord kalles for Årneset, og her finnes et godt utbygd servicetilbud. Og bedre skal det bli med året. Bakeriet er en del av Åfjords tilbud og ungdommene. På Linnesøya holder vi på å ordne et passivhus/miljøsenter.